Can you hear me? Bruce, what's going on? Oracle, I'm okay. What happened? I lost contact. Are you sure you're all right? Have you found my dad? I'm fine. Had a little run-in with Scarecrow, slowed me down. I'll get back to you in a bit. Hallo, hallo, det er Alexio, velkommen tilbake til Batman. For de som følger med på serien, så legger dere nok merke til at jeg er ikke der med slapp i forrige episode. Jeg forstod ikke hva som skjedde. Jeg satt og spilte inn og lurte meg forbi Scarecrow og greier, og måtte snike meg sånn at han ikke så meg, og måtte gjøre masse sånn hopp og greier for å lure meg unna han. Og så fant jeg ut at det lignet faktisk veldig mye på God of War i stilen, et lite øyeblikk der. Men jeg skulle i hvert fall lure meg rundt han, og så skulle jeg lyse på han med en sånn svær lyskaster, og da plutselig så våkna jeg cirka i den posisjonen her, og så var jeg ute av marerittet. Og så skulle jeg gå gjennom den døra igjen der, og så krasjet hele spillet mitt. Og av en eller annen rar grunn, så ble hverken lyden fra meg, den som dere hører nå, hei hei, og spilllyden, ingenting ble lagret. Så jeg har kun video av en eller annen rar grunn, som dere nettopp så. Men det var ikke så mye, det var liksom bare det at jeg snek meg forbi han, Scarecrow, så det var liksom ikke så veldig mye vi gikk klipp av der. Men yes, vi prøver igjen. Ikke krasje denne gang. Ja, denne gang gikk det bra. Ok. Jeg vet ikke hva som skjedde der. Opptaket ble i hvert fall ødelagt, og det var ingen måte for meg å gå til bars i spillet. Så da har jeg ikke noe valg enn å bare gjøre det på denne måten. Ok. Kom igjen, Batman. Nå må vi ta han der i jokeren. Vi må bli kvitt han. Crane's gas must have affected me more than I thought. Oh, so it was not Gordon who fell down there, no. Okay. Trouble figuring out what's real and what's just a figment of your twisted little mind. Okay, so I have no other choice than to go in here, I think. Okay, then away. Så hvis jeg skal opp her, ja. Har ikke jeg gått denne ruta her tidligere? Nei, nå låses jeg igjen. Hva er det som skjer? Ok, det er tydelig der er noe bugger med det spillet her, altså. Jeg liker ikke helt det. Jeg er bekymret for at alt skal krasje midt i et opptak igjen. Skal vi se. Ok, kanskje jeg skal sjekke kartet, at jeg er sikker på at jeg går rett vei her nå. Der til jeg skal med, vi skal til venstre, og så høyre. Nei, der er jo ingenting til venstre. Hæ? What? Jo, inn der, men jeg kommer jo ikke gjennom der. Det kan ikke være heisen, for der har jeg jo ordet. Jeg kan jo prøve der da. Cirka det området her, og se hva vi finner der. Eller kommer vi der til? Ja, hvis det går gjennom ventilasjon. Det var den døren som var låst. What? Hva er det for et symbol da? Jeg kan zoome også, ja. Ok, jeg er litt forvirret nå. Her er det jo låst, så her kommer jeg ikke gjennom. Skal vi se om vi kan gjøre noe med detective skills. Structural weakness. Skal vi... Hvordan... Skal vi prøve den? Nei, det gikk ikke. Jeg kommer jo ikke opp der, så hvordan skal jeg klare å plante sprengstoff? Ok, det må være noe annet. Der er det noe! Den! Nei, du bommet. Nei. Kan jeg trykke på den eller noe sånt? Hallo? Ok. Ok, da prøver vi å gå tilbake igjen. Ok, nå er jeg litt forvirret på hvor jeg skal her. Skal vi se... Det er litt sånn... Du må ha litt sånn detective skills i det spillet her, for å finne ut hva du skal gjøre og sånn, merker jeg. Se, det er ingenting den veien. Det er dead end, så da prøver vi her. Jeg mener på, jeg så en ventilasjon. Cirka der. Nei. Ok, det var bare der det er, ok.
Hostiles! Heisan! Kom an! Han har kniver, det jo ikke helt bra da. Å nei! Han traff meg! Jeg vil ikke de skal treffe meg når jeg slåss. Au! Kom an! Sånn, det var en. Og det var... Sånn. Og det er alt. Du skremte meg. Sånn. Flott. Ok, jeg er ikke noen verdensmester i slossing i det spillet her, men det kommer seg. Og nå har de åpnet døra selvfølgelig, så det var null poeng i å gå der som jeg gikk. Hva er det denne veien? Hva er dette for noe? Jeg vet ikke hvorfor jeg sprung denne veien, men... Jeg vil bare prøve, så jeg kan se her. Ok, det er lost. Ok, greit. Skal vi se, da skal vi denne veien. Selvfølgelig, med fulle pilene. Jeg har ikke lyst til det, for det er jokeren som har tegnet i, og en morklumpen der vet du alle kan finne på. Your precious police commissioner is just through the glass. Take a look. Harley's under strict instructions to kill the old man. If any of my guys even think you're in the room. Oh wow, there he is. I've told them all you're on the way. So here's the deal. If you can find a way to get to Harley without anyone realizing, Det er kult at det er forskjellige animasjoner av og til, liksom, når du tar av Vents og sånn. Så slipper du å være det samme hele tiden, for det pleier det som regel å være i spill. Jabba. Jeg er sånn jabbehumør i dag. Ok, der står det to stykk. Listen up, boys. The commissioner just dying for one of you to spot the bat freak. When you do, Harley offers the old man. I've got a shiny prize for the one who sees it first. Er det noe jeg kan henge meg på sånn her inne? Ser ikke sånn ut, ok. Jeg prøver å gå inn. Der er det en. Er det noe rundt hjørnet her? Der er det en. Der kommer det en gående. Jeg håper han kommer her til. Han går nedover, gjør han ikke det? Han går ned, ok. Der er det en. Ok, jeg skal prøve å gå inn her, sikkert i havnet. Åpen! Keep your trap shut. You won't get away with this. Wow, det var bra. Ok. Harley's got the old man up top. You see the bat or anyone else skulking around, he dies. Ok, så tar jeg han her nede først. Sånn. Anyone out there seen bat brain yet? Så tar vi han oppå der. Hvis de bare kommer opp. Oi, ikke bra! Spring! Ok. No! Gordon, no! Do your worst. Oh, wow. Too easy. Played you like a violin and cut your string. Ja. Really night, bats. Plager han der. Ok, denne gangen så skal vi ta de. Jeg måtte bare varme opp. Ok, da tar vi han først. Så passer vi på at han er borte vekk. Så tar vi han. Sånn. Og
så vil jeg... jeg vil ta han. Ikke snu deg. Å nei, han snur seg her nå. Han snur seg her nå. Hjelp meg, her er jeg. Sånn. Ok, jeg tar han der nede først. Jeg prøver omtrent samme taktikken som forrige gang. Forskjellen er bare at denne gang så skal jeg seire og ikke feile. Remember, you even smell a man in tights and Harley kills the old man. Uh-oh. Kom an. Snu deg du der oppe. Sånn, ja. Flott. Kom igjen. Sånn. Da har vi han. Og så fort opp denne gang. Fort opp. Og så tar vi han. Sånn. Ok. Se, det er en der oppe. Det er hun som prater, hun Harley. Wow, nå ble det kule musikk og sånn nå. Ok. Rolig nå. Skal vi se. Kan jeg hoppe gjennom glasset her? Er det det som er kluet? Ja, takedown. Hei, feil knapp. Surprise! You took longer than I thought. He's out of control. He's trying to prove something. I'm not sure I can stop him this time. You'll do it. Batman, listen. We're not alone. He's got something else down there. I don't know what it is. What a blabbermouth! Spoiling the surprise! Be quiet. Oh, am I getting to you? Am I? Good! You're going to love this next bit. Uh-oh. It wants Dr. Young's login. Never mind that. Get behind me. Now. Okay. Bane? It doesn't matter who we are. What matters is our plan. Got a black gate. Cut. Young, the Bruja. She drained the venom from my blood. Must stop her. Sorry, Hasbane. The good doctor won't be a problem much longer. How do you like my puppet? What say we cut him down? Ok, mulig vi har et bitte lite problem her nå. Wow. Sjå den svære mannen da. Ok. Hvordan slår vi ut han? Upgrade. Skal vi se. Armor Upgrade versjon 2. Jeg vet jeg tar litt kjedelige upgrades, folkens, men jeg liker å bygge opp armor og helse og sånn jeg i spill i starten. Ok. Mamma. Ok. Ok, hvis jeg stiller meg foran her. Kom an, spring. Tror jeg vet hvordan jeg skal ta deg. Hva gjør han? Mamma! Too close! Way too close! Sånn, og så stikker vi av! Nei, jeg trodde han skulle springe inn i veggen og skade seg, men nei da. Ok, hva de skal gjøre? Ta den! Ok. Um,
Oh, nei, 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 nei. Oh. Ok, tenk nå hva du skal gjøre. Ok, Du er for treg, du er for stor. Wild Bane is charging, ok. Kom an, da skjer jo ingenting. Kom an. Ja, men han charger jo ikke. Hva tid charger han da? Der! Åh, jeg traff han! Au! Der sprang han i veggen! Der sprang han i veggen! Hvorfor springer han i veggen? Er det for... blir han stunt? Kan jeg ta noe? Au! Tror jeg traff han. Tror jeg traff han. Han ser litt sint ut. Ja, vet du hva? Jeg tviler ikke engang. Kom an, Bane! Charger han nå? Jeg vet ikke hva tid han charger! Der traff jeg han! Hopp til CS! Wow. Ok, nå, nei! Jeg skal ta ut et eller annet på drakten hans! Ikke nå! Look at me! Ok, det var én slange. Jeg tror det var to til oppå der, eller var det tre? Wow, dette her kan bli vanskelig. Dette her kan bli veldig vanskelig. Oi, hevet feil vei. Den veien. Nei, ikke enda flere her nede. Hallo, det holder med Bane. Gud. Kom an. Wow, dette her er jo helt forferdelig. Litt drøyt mange på en gang her nå. Det hadde jeg bare flaks. Au. Ok, lite helsa, ikke bra. Nei! Kom an, ta... Nei! Din vims, Batman! Ja, jeg datt i sammen. Ok, Bane. Ok. Nå. Dette viser jo en måler oppi høyre hjørnet, jo. Han kom fort. Upgrade. Den, sånn. Upgraded. Flott. Ok, let's do this. It doesn't matter who we are. What matters is our plan. Jeg synes han er så kul, han som spiller Bane i den nyeste Batman-filmen. Han spiller så utrolig kult. Men han var ikke så stor, han. Ok. Kom igjen. Nå må du lade snart. Og det er livet han som står der oppe. Wow. Han tåler jo masse! Nå er han desorientert, så nå... desorientert heter det. Så nå kan jeg komme opp på han på en eller annen rar måte. Nei, han er ikke desorientert. Ok. Han blir ikke skadet nå, nei. Kom an, bare hiv du. Rett i veggen. Yes! Vims!
Vims er du. Då drar man ut en slange, musar mycket liv på det kanske. Okej. Han har två såna helt bars grejer igen. Kan ni slå en ännu mer? Au. Okej, inte lurt. Det var inte lurt. Oh nej, nu kommer det andra. Du skulle ikke ta opp det. Au! Da kommer den svære steinen flyvende i gjennom lufta. Det var ikke bra. Det er for mye på en gang! Nei, hvorfor tar du opp den? Du skal... Slut da! Ok, dette var vanskelig. Dette var rett og slett vanskelig, for nå begynner det å stresse henne. Kom an! Oi, jeg glemte å følge med på han bak. Nei, nå glemte jeg å følge med på han bak igjen. Ok. Alt for lite liv. I don't like this. Nå lader han. Da treffer han. Så springer du i veggen. Sånn ja, perfekt. Er du desorientert nå? Nei, det er han ikke. Du har truffet en gang, Engel, vet du, så er det over og ut. Kom an. Blir han skadet? Ja, han blir skadet. Men han blir ikke skadet nok. Det var svitt. Nei! Nå springer han i veggen, yes! Nå er du desorientert nå! Kan jeg ta deg nå? Kom an! Ok, en gang til sånn nå. Nei, og så kommer det igjen. Nei, dette er ikke bra! Dette er langt ifra bra! Dette er ikke bra! No! Ok, jeg gir ikke opp. Jeg skal klare dette. Ja da. Ok. Ok, let's do this. Litt mer konsentrasjon denne gang. Beklager hvis det blir litt rolig nå, folkens, men nå må jeg konsentrere meg litt. Jeg må upgrade meg nå først. Sånn. Ok. Sånn. Ok. Kom igjen. Sånn. Så himmer den i håpen. Bare skader den litt. Så springer den i veggen. Det trenger ikke gå så fullt i slow motion dette her da, men... Sånn ja, og så slår man. Au! Det var ikke helt... Au! Ok. Det ser ut som om han springer i veggen to ganger før han blir desorientert. Ja da, kom an! Sånn. Så skal han hive en sånn kjempestein igjen. Der kommer den. Og så skal han springe på meg igjen og være tøff. Men da bare hopper jeg vekk, sånn. Og så springer han i veggen. Og så springer jeg bort til han. Sånn. Nice. Det var en. Ok. Ok, og så kommer de karrene her igjen. Han springer inn av deg og han, ja, men det er jo flott. Sånn ja, flott. Takk skal du ha. Nei, du skulle ikke ta han. Det er så mye å følge med på! Oh my god!
Come on. Hvor er han? Det var close. Ok. Nei du, du får ikke charge nå. Ja. Og så springer vi bort til han. Og så slår vi litt på han. Nei, og så slår han oss. Jeg tror han må springe i veggen to ganger. Dette er ikke bra. Kom an. Kom, Bane. Ja, kom da. Kom da, Bane. Ja, kom da. Kom da. Flink pisk. Ja, flink pisk. Sånn. Kom an. Kom an. Hei. Sånn. Nå skal jeg kunne slå han og sånn. Sånn. Og så oppå han. Og så drar du ut en slange til. Ok, hvor kommer de ned hen? Der. Sånn. Og så kommer det en stein fikkende nå snart. Come on. Sånn. Wow, nå begynner jeg å få litt sånn tekken på dette her. Nei, det skulle jeg ikke ha sagt. Nå jinxer jeg meg selv. Nei, dette er ikke bra. Dette er ikke bra. Nei, ikke noe nå, Nei. Åh, Gud. Nei, hvorfor tar du opp den backringen hele tiden? The bat is broken. The bat is broken. Nå begynner jeg å bli sint. Ok, og episoden er allerede på overtid, men ok. Vi kjører på en gang til. Vi skal klare å ta bein før vi gir oss. Ok. Ok. Først upgrade. Sånn, sånn, og sånn. Nei, sånn. Ok, kom an, bein. Er det bedre? Kom igjen. Må ikke ti. Episoden er på overtid. Nå må du fortere i bein. Ja da. Kom an. Kast denne småsteinen din. Høp. Hvis jeg treffer når han springer, så springer han i veggen. Så genialt. Kom an. Småstein nå igjen. Ja, men du er for treg, Bein. Kom an, spring. Kom da. Nå har vi mer kontroll på hva vi holder på med her, ja. Nå er han desorientert, så da springer jeg bort og gjør jeg sånn. Yes. Ok, det var en slange. Og så hopper de ned nå ganske snart. Hvem er det som hopper ned? Er det den siden eller den siden? Der er de. Ok. Sånn. Kom an. Ta de. Sånn. De fikk steinene i bakhovet, det er konge. Nei, feil vei. Den veien. Hva du vil da? Jeg stokk. Jeg skremte meg selv med brølet mitt. Sånn, og så skal du springe igjen. Pang i veggen. Dette var vel andre gang han var i veggen, tror jeg. Så nå kan jeg slå han. Ja, sånn ja. Slange nummer to. Ok. Nå kom folk her. Sånn. Nei, ikke ta opp den backrangen din hele tiden. Det er så plaksomt det der. Come on.
Kom an, kom an. Du er Batman, du er Batman. Du klarer dette. Er det flere som vil ha? Er det flere som vil ha? Ja, men skal du smake litt, da? Ah, oh, sværstein. Ok, jeg må bare bli kvitt deg her. Sånn. Ok, nå er det ikke flere der oppe. Ok, kom igjen. Så springer du. Så gjør jeg sånn. Springer du i veggen, din vims. Så slår jeg deg. Å nei, det var for tidlig. Jeg må i veggen to ganger, ja. Kom an. Kom da. Ja, kom da. Sånn. Nå vet du. Se nå. Sånn gjør vi det. Det ble en lang episode dette her, folkens, men vi kan ikke gi oss midt i en så episk kamp. Det var jo Batman vs. Bane. Nice. Batman, you okay? I'm fine, Jim. Where's Quinn? Gone. Must have gotten loose while Bane was throwing you around. We need to get you off the island. I'm not a rookie. I can handle myself. Whoops. Oh, hey, Bane. Slepp meg, Bane. I will break you, Batman. Then the Bruja. No, oh, wow. Bane. This time I break you. Oh, wow. Nice. Oh, det får jo bilen da, det var jo litt synd. Get back to the mainland. It's too dangerous here. I don't like leaving you here. Radio claims he's planted bombs all over Gotham. Gotham will panic. You're needed there. We're ready to go now, sir. Bane called Dr. Young Bruja. What does it mean? It's Spanish for witch. Okay. Oracle, go through the city's computers. Pull up all you can find on Dr. Young. I'll go through anything you find once I get to the cave. A bat cave? On Arkham Island? I built it years ago. It's best to plan ahead for situations like this. How'd you manage to keep this a secret? It's me, remember? So do you think Dr. Young's been experimenting with Venom? The same chemical that turns Bane into that animal? Yes, I'm worried. Bane seemed even more powerful than usual. Joker wants the Venom, and that can only be trouble. I'm heading to Dead Man's Point in Arkham North. I'll contact you once I'm in the Batcave. Oh, wow. Så det en Batcave på Arkham Island. Det jo litt kult. Ok, trykk like, folkens, hvis dere vil se mer ifra denne serien. Hvis du ikke er abonnert på kanalen enda, så setter jeg utrolig stor pris på at du gjør det. Så ses vi i neste episode av Batman. Ta-ta! Husk å vise din støtte ved å trykke like. Eller abonner. We'll be right back.